Kasper Haug, du har vært i, vi har kjent til deg en stund, vi visste at du skulle til Bodø-Glimt en god stund, men nå du offisielt Glimt-spiller. Velkommen til Bodø-Glimt. Tusen takk. Du, hvordan føles det nå å endelig på en måte, være Glimt-spiller, også på papiret? Det er skønt. Det var litt en sjov ting med starten, men kjempe takk til Bodø også for at jeg kunne komme her og starte min rehab tidlig efter operasjonen. Men det er bare fedt nå å endelig kunne si, hey, jeg er Bodø-spiller, ikke? Mm. Du, hvis vi tar det, du snakket om rehab, og du var skadet da du signerte for Glimt tidligere i fjor høst. Ja, den kom efter. Den skaden kom efter, jeg hadde signert. Den kom etter, ja. Hvordan står det til nå, da? Jamen, det ser godt ut. Jeg har haft et godt team med meg, og så har jeg fått trent en masse her i ferien. Og så i dag var første gang, jeg sådan rigtig var ude med bold, og det var en god følelse, og det så godt ud, så vi bygger op stille og roligt. Mm. Hvordan var det at få træne eller med nye lagkammerater i dag? Ja, det var skønt. Altså, nu var det ikke så meget, jeg lå mærke til de andre. Jeg havde lidt fokus på mig selv her, fordi jeg har ikke været på banen i lang tid, så det var bare befriende at komme ud. Det var skønt. Vi kjenner litt til deg fra Stabæk, selvfølgelig vi som følger med på norsk fotball, så har jeg jo sett litt hva du har å komme med, men hvis jeg skal utfordre deg til å si noe om deg som fotballspiller selv, hvordan vil du beskrive deg? Jeg beskriver meg selv som en målscorer. Jeg har instinktet, og så en masse power. Mm. Vi hørte jo om det allerede i preseason i fjor, riktig rykter om en ny spiss i Stabæk som de hadde fått tak i. Så åpenbart at navnet ditt har vært litt kjent i Norge og kanskje litt fryktet også? Ja, det vet jeg ikke. Jeg tror også jeg fikk sagt litt noen sjove ting i starten der, men heldigvis så bakket fotballen litt opp med det også, ikke? Men det er rart at folk vet hvem man er heroppe, og det skal jeg bare bygge videre på. Du, nå starter Glimt opp sesongforberedelsene i dag. Om litt over en måned så spiller vi i Amsterdam mot Ajax i playoffen. Hva tenker du om de neste ukene inn mot den kampen med preseason? Jamen, jeg tar faktisk bare en dag i gangen, ikke? Ligesom, jeg vil bare gerne bli klar til å spille fotball, så ja. Men det er den spændende modstander, så det bliver man kun spændt på. Mm. Og så blir det nu en uke i Bodø. Du fik kjent lidt på, hvor brutalt Bodø-været kan være i dag. Vått og kaldt. Så blir det Spania, og en sesongoppkjøring på Marbella. Jeg regner med at du ser frem mot å bli enda bedre kjent med nye lagkammerater i Spania. Ja, nu har jeg jo selvfølgelig kjent meg i et par måneder alligevel, men en treningsleir er alltid godt å komme inn på hold til. Og så snart du også begynner å komme på banen, så kan du liksom begynne å vise litt mer av deg selv. Så jeg tror det kommer litt av seg selv å komme tettere på truppen der. Men det blir godt å komme litt til litt sol også, tenker jeg. Så har du jo fått litt tid på å forberede deg til å bli Glimt-spiller. Som sagt, du har vært her en stund uten å egentlig ha vært Glimt-spiller før 1. januar. Hvordan ser du Bodø Glimt sin spillestil med deg inn i det laget? Hvordan kommer du til å passe inn der? Jo, men altså, det er nemmere sagt enn gjort, ikke? Men jeg synes at jeg ser at det er en masse muligheter til å få en masse gode sjanser og en masse innlegg. Bodø er jo et hold der spiller meget mer med bolden. Så det er jeg også spent på og klar på å få den opp i fødderne og legge av og så komme i feltet. Så jeg ser en masse muligheter i det, ikke? Men det er nemmere sagt enn gjort, men det er planen. Mm. Så er det fire spisser, hvis jeg ikke teller helt feil nå, som kjemper om en plass med Faris, Pemi Mbanga, Runar Espejord, Oskar Kapskarmo og nå Kasper Haug. Det blir knallhard konkurranse om den plassen. Ja, men sånn er gamet. Altså, der skal jo være noen å slåss med dem, ikke? Og det er jo bare opp til en selv, hvordan man takler det. Mm. Så må vi se hvem der starter inn. Det blir veldig spennende. Et par dansker her fra før, og det har vært en del dansker innom Glimt som har gjort det bra nå med Albert og Adam. Godt å ha et par landsmenn å lene seg på, vil jeg tro. Ja, det er skønt. Altså, nu, jeg kjenner faktisk både Adam og Albert fra før, og er også tett med Albert. Så det var mega skønt å ha noen man lige kunne snakke sammen med, ikke? Og så har jeg snakket litt med Kjær, der også lige var her. Så ja. Mm. Og så har vi jo hatt en danske på topp med navn Kasper før, som bøtta inn mål. Han kom også fra Stabæk, og dere har vel også vært i samme klubb i Danmark? Nei, det var jo i Randers, det har vi faktisk. Ja. Ja, så det er jo en deilig pressball å få, ikke? Der ligger litt opp til det, men hvis jeg følger de fodspor, så er det ikke helt dumt. Ja,
Har du kjenner du han fra før? Har du vært I kontakt med han før? Nej, jeg har ikke. Altså, jeg ved hvem han og jeg har jo været yngre, da han har spillet på første hold I Randers, ikke? Men jeg har aldrig haft en samtale med ham som sådan. Så, men det da sejt. Ja, da har du lidt at leve op til. Ja, ja, det godt. Det godt med lidt pres. Det trænger man til. Ja, det bra. Du, vi glæder os til at blive endnu bedre kendt med dig I tiden fremover. Igen, velkommen til Bodø Glimt. Tusind tak.